Vi så nettopp ferdig Dragon Ball Broly The Movie, ikke sant? Ja, det stemmer det. Ja, og likte vi filmen? Ja, det var en flott film. Ja, jeg også likte filmen. Hva likte man da? Nei, det var jo Go-Cross, klart. Ja. Go-Cross, litt forrige historie der med å se foreldrene før planeten forsvant. Og... Ja, det jeg enig i. Og så var det veldig kul historie, enig? Ja, det var en snill og hyggelig Broly da, som ble tvunget av faren sin til å gå berserk. Ja. Vi skal prøve å unngå for mange spoilers, men veldig kul historie og ja, kule karakterer. De gode power-upene som jeg er vant til å få. Ja. Ja, for de som har sett Dragon Ball før, så er det jo det er ingen hemmelighet akkurat at de er sterke folk. Ja, det gir de gode, gode minner av en god og heftig slagkamp, og uten mye avspolering da, så det ren action. Ja, det var en lang episk kamp der på slutten her. Enig? Ja, den tok seg mer og mer opp, og Broly, han ja, han kom inn som en uerfaren fighter, men tok lærdom underveis, og han ble en verdig motstander. Ja, jeg er enig i det. Og så likte jeg veldig godt oppbyggingen i filmen sånn, før de møtte på han. Da. At det var veldig stilig å se sånn, før Goku var født og litt sånn. Ja, ja. Broly er jo en egen Saiyan, så var litt vanskeligst. Ja. Men kom inn, og ja, skal vel ikke si så mye om det. Nei, vi skal prøve å unngå det, men vi kan snakke litt om animasjonen i filmen. Synes du det? Altså, jeg synes jo de så ganske stilig ut, og ja, at filmen hadde kule sånn animering da. Ja, her hadde vi ikke spart på pengene. Her, animasjonen, den kom tydeligere fram, men... Hva det gjør i serien da, her var det fokus på gode effekter. Ja, ja for i den vanlige Dragon Ball-serien så er ikke det så veldig mange gode... Eller er det dårlig animasjon der, synes du? Eller? Nei, det var lagt mer opp i noe i filmen da. Så, ja. Så var det mer fokus på... ja. Ja, det er bra. Jeg er enig i det, at det var så stilig ut. Og så er det jo veldig fargerikt, og det er masse eksplosjoner, og det blir ikke for mye eksplosjoner, synes du det? Det kan aldri bli for mye. Nei, en må liksom like action, da, og man må like slåssing i anime, for å like denne filmen. For det er jo det den består mest av, egentlig. Ja, det er en lang slåssscene, rett og slett, men, ja. Men det er det fokuset er på, da. Det, ja. Historien, det får man i selve anime-serien. Da er det mer story, og her er det mer fokus på ja. Den rene action-scenen. Men skal man si at denne filmen her er for de som allerede har sett alt av Dragon Ball fra før? Eller kan man si at filmen er for de... Ja, det, altså en helt vanlig fyr kan like denne filmen, på en måte? Nei, her bør jo allerede ha fulgt litt mer på Goku på forkant, da. Det, ja. Eller så blir det for mye spoiler i forhold til historien der da. Ja, det er jeg enig i. Man bør altså ha sett litt fra før kanskje. Men det går sikkert helt fint å se videoen, men du vil jo ha sett masse spørsmålstegn. Man vil ikke helt forstå sammensetningen. Nei, for en begynner jo å lure på hvem alle er og sånt. Så det vil sikkert være en film for... De som har sett Dragon Ball litt før og sånn da. Ja. Andre ting vi kan snakke om... kanskje snakke litt om musikken. Altså, var det noe du lå med? Synes du det var bra bakgrunnsmusikk i dine filmen? Personlig så er det... Ja, jeg synes det var kul bakgrunnsmusikk. Jeg har ikke merket noe sånn sykt fengende... Jo, det var kanskje noen plasser det var litt sånn fengende musikk i bakgrunnen. Kanskje jeg kommer til å laste ned noen... enkeltsanger fra filmen og digge de og sånt. Kommer du til å gjøre det, tror du? Nei, jeg kommer ikke til å laste ned noe av musikken, men
Men sånn som vi så når vi fokuset gikk over til Goku, begynnelsen av Goku, så kom det jo en litt god episk musikk som som har vært å juble for da, når fokuset kommer over på Goku og ikke forhistorien til filmen da. Ja, ja det sant ja. Det var, jeg tror det var der jeg husker best musikken jeg også. Så det altså noe verdt å ta med seg der. Og så, vi kan jo snakke litt om bad guys i filmen, for det er jo en typisk sånn good guys og bad guys film, ikke sant? Ja. Ja, jeg vil jo si at det er en interessant bad guy, men nå kjenner ikke jeg han så godt som deg, så hva vil du si? Nei, nå det jo, Broly han var jo litt mer, han ikke ren bad guy, eller han jo egentlig ikke bad i det hele tatt. Og han ja, jeg tenkte på han andre bad guyen, han som... Frieza? Ja. Ja, Frieza, han er jo den mest utspeklerte fyren du kan komme bort i. Alt ut etter å ja. finne det svake punktet, en åpning, og han prøver å ta utnyttelsen da. Det, her er jo starten på det å skaffe, ja, jeg skulle jo ikke spoile en del av filmen, men... Ja, men han prøver jo alltid å lure til seg en hevn på, på Goku da. Ja, sant det. Og så kan vi jo si at det var et eller annet jeg hadde på tunga nå. Ja, altså sånn i forhold til plot twist og sånn, altså, at filmen er liksom, tar mange overraskende vendinger. Eller kanskje det at filmen er mer sånn, du skjønner, du vet hva som kommer til å skje. Man skjønner liksom at ja, filmen kommer til å ende sånn som han gjorde. Der er jeg litt sånn delt, jeg... følte på en måte at at vi kunne forutse hvordan filmen kom til ende, kanskje. Men på andre områder så var det litt overraskende hva som skjedde. Hva tenker du der? Skal vi se. Det var litt sånn forventet. Det blir en god kamp, og at de gode vinner da, til slutt. Og i kjent Goku-stil så er det jo mange av de som blir beseiret, som får leve videre da, så klart. Ja. En sånn liten semi-spoiler der, men det får dere leve med. Det er som regel de gode som vinner til slutt. Så, ja. Men spennende var det noe uansett. Og underholdende, det er jo det viktigste. Okay. Ja. Nei, men ok, da har vi vel vært innom det meste, tror jeg, som man kan si. Er det noe mer du vil si om denne filmen før vi forteller litt hvilken karakter vi vil gi den og sånn? Filmen, hvis du liker Goku, hvis du liker Dragon Ball-serien, så er det absolutt verdt å se. Det ja. Kan ikke si noe særlig negativt om filmen. Jeg var likt å se filmen. Ja. Nøten, likten. Ja, flott, flott. Ja, jeg er enig. Vi anbefaler den altså for de som har sett Dragon Ball. Jeg kan også anbefale den for folk som liker anime og action generelt, tror jeg. Kan anbefale filmen for folk som ikke er redde for å se en film der de ikke skjønner alt nødvendigvis. Og ja, til slutt kan vi også anbefale filmen for folk som er... glad i litt sånn stilig animasjon. Jeg synes jo de ser veldig kule ut. Disse Dragon Ball-folkene, de ser kule ut. Det er jo en grunn til at det har vært en så populær serie, er ikke du enig? Altså Dragon Ball, det er jo det er ikke tilfeldig at de er populære når de har en sånn bra animasjons- eller artstil, da, synes jeg. Ja, nei, karakterene, de er litt gjenkjennelige. De må føle seg familiære med dem. Det er ikke for ut av det, da. Ja. Ok. Nei, men da har vi jo... jordnære folk som... Nei, da, det er jo helt fint. Jordnære folk som... ja, man kan skjønne seg inn i en karakter nå som... som man har lyst til å heie på, da. Ja, for de har en del sånne budskap som kan være bra å ta med seg i det virkelige livet. Ikke sant? At de har gode budskap til å trene og... Ja, de... Sånne ting. De har trent i mange år. De liker å slåss, det er vel det handler om. Ja, det er jo egentlig... De vil egentlig bare... De vil ikke gjøre slemme ting, men de liker å slåss og finne ut hvem som er sterkest. Og det,
De trener seg jevnt og trått opp for å bli den sterkeste som og alltid som vil møte noen nye og sterkere som de bare har lyst til å bli kjent med gjennom kamp da. Ja, det en god måte å oppsummere det på. Så da til slutt vil jeg si at jeg tror jeg, denne filmen ga jeg vel en gang 9 av 10 på IMDb, en gang i tida, og jeg vil absolutt gitt den en sterk femmer. Jeg tror det eneste, altså det er vanskelig å sette fingeren på noe, men skulle den fått en toppkarakter i denne filmen, så skulle det kanskje vært litt mer overraskelse og kanskje litt mer sånn dramatikk da. Men ellers synes jeg det en ganske underholdende film. Hva tenker du, Kristoffer? Ja, det følger jo ikke helt serien da. Det jo ut av, det er ikke main story, men... absolutt en god sidehistorie da, til i forkant av en turnering. Det er jo Melle i siste sagaen, Super Saiyan, Super Dragon Ball Super. Mm. Og der er de på vei inn i turneringen og ja, og har en fin sidehistorie før det, så det er bra det ikke er en for lang historie da, til dette. Ja. Så det du sier altså at denne filmen på en måte ganske up to date med den moderne Dragon Ball-serien da? At du burde se den før en form for turnering, er det du sa? Det stemmer. Ja. Så filmen altså midt i slutten av, eller i nærheten av siste anime-episodene. Ja. Ja, men det var bra du sa, for da kan vi tipse dere om det. Ok, men karakter vil du gitt den avslutningsvis? Ja. Kan vel gi en ternekast 5 og 6. Ja, ok. Var det noe du, eller var det noe du får få en toppkarakter av deg? Noe som manglet? Noe? Det kunne vært litt mer overraskende plott i kampen. Da. Litt mer tricky tricks oppi kampen, sier jeg. Ja. Det kunne vært litt mer. Da. Ja, men jeg er enig. Da tror jeg vi tar og avslutter der.